kommer tilbake til en episode først. I dag skal vi ha noen små på Inferno. Så ja, la oss hoppe i det. Her. Sikt der. Og så opp. Sånn. Skur jeg. Og så. Ja. Smoker da Archery her. Eller Short, eller hva du kaller det for. Den neste smoken er for å smoke på B-site. Til at du går opp her. Så går du til til et støkk der, og så ser du der, og så kaster du det. Det er bra smoke da. Det er veldig bra smoke hvis du skal push. Så er det smoke der. Du kan ikke se gjennom. CT har alltid vært en trussel på å bli ferdig nå. Så det du gjør, da du prøver å smoke det, så går du opp til din kosten her. Så ser du der. Så kaster du det. Litt vanskelig å forklare hvor du skal kaste den. Som du ser, det vil ha en perfekt sete, og det vil smoke sete, og som du ser, du kan ikke se gjennom, og da kan du ikke sprøye masse, men ja, det er i hvert fall en veldig bra smoke. Så ja, når alt er smoket, som du ser her, så vil det være veldig lett å push inn til B. Ok, for å smoke høyre siden min, og så her, så vil du gå, her er sekken min, så vil du gå inn til hjørnet her. Skulle du kaste på den tuppen av den kvinne tingene der. Det er vel den perfekt. Men den prøver litt perfekt her. Så de ikke kan se så mye igjennom her. Her er en til kul smoke. Det er å gå opp dit. Se der. Litt høyere. Opp dit. Og så kaste den. Det vil ha på en måte bounce her, og smoke der. Fra smoke library, så stiller du deg opp til den veggen her. Opp til den. Til den. Så tilbake litt der. Så kaster du. Så har du den her, og smoke library. Og så står library, og det er helt smoket. Så når du har smoket already, så vil det da se sånn her ut. Veldig lett, fint, så platt. For å smoke venstre siden mitt, vi har jo smoket høyre, så stiller du deg inn til der. Ser på den der, og så opp på høyden av den der. Så blir det opp sånn, sånn. Men opp der. Men der nede. Og det er bra smoke der, og på den siden, så klart. Smoka. Her er også en kul smoke. Det er å gå inn til her. Og det siste smoken for i dag, på Inferno, det er at du er her midt, du stiller, ikke sånn. Du ser på kanten der, og den der. Det er en veldig nytt smoke. Så går du på A. Det er den der. Du vil ikke kunne se noe igjennom. Og når det smoket der, skal du ha fri gang til å gå på. Sånn, så der. Så ja, tusen takk for. Så ja, hvis du har fått se på, husk å like og bli på kanalen, så jeg skriver gjerne i kommentarer for hvordan småsug ser neste og hvordan apps. Så sees vi neste episode. Ha det bra! Hallo, velkommen tilbake til en ny episode. I dag skal vi ha noen småsug på Inferno. Så ja, la oss hoppe i det.